jeg følger deg jo på Instagram, og der kommer det jo tydelig fram at en av dine lidenskaper i tillegg til musikk er mote. Har du en designer i magen, du også? Jeg har det, men i det jeg ser hvor hardt Pia jobber, så lurer jeg på om jeg alltid skal fokusere på musikk. Kanskje en dag, så, og hvis noen har lyst til å samarbeide med meg og hjelpe meg, så har jeg veldig lyst til å gjøre det, men enn så lenge så kjenner jeg at skulle vie så mye energi og tid til noe, så blir det musikken som kommer først. Og du skal jo, hvis jeg ikke husker feil, flytte til New York nettopp for å, nytte, for å jobbe med musikk. Hvordan blir det med ektemannen i Norge? Du, vi... Ja, hvordan blir det? Jeg tror det egentlig blir kjempefint. Han har snakket om å komme og besøke meg, og... men vi jobber jo så veldig tett sammen. Husk at vi sitter hjemme ved stuebord og skriver sammen. Så jeg tror kanskje egentlig han kommer til å like å være litt alene. Blir litt deilig at du ikke er der, rett og slett. Så kan man heller... Det handler ikke om at liksom... Distance makes the heart grow fonder, ikke det? Man ser hverandre igjen. Det er jo noen ting med at det er litt deilig å savne hverandre også. Det er noe med det. Og så skal man være sammen resten av livet, og da er det helt greit å ta en måned fri, synes jeg.